se hva han heter på nå da. Det er dynamitari. Hvis faen er det han tenkte med det. Han flykter fra polisen nå. Dynamitari på skraten. Han nærmer deg nå. Polisen efter han. Fy faen, hvor skal jeg gå? Han kjører tvert, han kjører på. Fy faen, nei, prøv deg. Der, prøv for meg. Det var fryktelig, sånn. Ja. Han forsvann der. Han forsvann for alltid, dynamitari på skraten. For alltid. Thank you.